Hei, god dag alle sammen. I denne nye videoen skal jeg se hvordan vi går fra en graf til et funksjonsuttrykk. Og jeg skal ta fire eksempler. For hver av jeg samme koordinatsystemet, x, y, og hver rute har en avstand n, både langs x-akse og y-akse. Så nå jeg tar den første graf som ser ut, og jeg vil finne hvordan man skriver det funksjonsuttrykket. Vi vet at alle rette linjer skrives u er lik stigningstallet ganger x pluss konstant ledd. Ok? Stigningstallet, som jeg skriver i rød farge, ganger x pluss b, b som er konstant ledd, som jeg skriver i blå farge. Så det vi må gjøre, det er å finne a, og det er å finne b. Jeg må finne hver a. Jeg må finne hva det er. Ok? Når dere har en slik oppgave, det er lettere å starte med å finne konstant ledd. For å finne konstant ledd, dere må se på u-akse. Ok? Hvor den graf skjærer u-akse. Da jeg ser at den rett linje og u-akse skjæres hverandre i pluss 3. Ok? Her har det pluss 3 i u-akse. Ok? Jeg fjerner. Vi skjæres i dette punktet her, som i pluss 3 i u-akse. Det vil si at b lik pluss 3. B lik 3. Ok? Nå jeg skal finne ut hvor stor A, stigningstallet. Ok? Da jeg tar et punkt fra linjen, for eksempel denne A der oppe, og jeg velger å bevege meg en gang til høyre. Når jeg ser for å treffe den linja, jeg ser at jeg må gå nedover. Hva betyr det? Det betyr at stigningstallet er negativt, så jeg kan allerede sette et minus på den jeg ser. Nå jeg må finne ut hvor mange ganger jeg må gå ned. Og jeg ser at jeg må gå en gang nedover for å treffe igjen den linjen. Så hvis jeg går en gang til høyre, må jeg gå en gang ned. Så mange ganger. Så stigningstallet skal være minus 1. Hvis jeg tar et annet punkt på linjen der, og jeg beveger meg to ganger til høyre. Jeg vet at jeg må gå ned to ganger. Hvis jeg går to ganger til høyre, må jeg gå to ganger ned. Og antall ganger jeg går ned, delt på antall ganger jeg går til høyre, skal være 1. Når jeg går nedover, så det blir minus 1. Ok? Så jeg skal bytte A med minus 1. Ok? Og B med 3. Så jeg gjør det litt.
Yay, buteur. Arm et Minussen. OK. Oh, yay, buteur, BM3. Så da jeg får funksjonsuttrykk. U er lik minus en x pluss 3. Men nå vi skal forandre litt dette. Skal ta i svart farge nå. U er lik minus en x, minus en ganger x. Vi lagde i algebra minus en ganger x. Det er det samme som minus x. Og da har vi pluss 3 bak. Så funksjonsuttrykket til denne grafen er u er lik minus x pluss 3. Ikke glem at jeg har sagt tidligere at u og f av x er det samme. Så vi kunne ha skrevet også f av x er lik minus x pluss 3. Så dere kan velge om dere vil skrive u er lik minus x pluss 3 eller fx er lik minus x pluss 3. Vi tar neste graf. Ok? Vi vet at u er lik a x pluss b. Så da vi må finne igjen stigningstallet og konstantlet. Da vi må se først hvor, i hvilken verdi på u-akse, når jeg er rett på u-akse, i hvilken verdi den linjen skjærer u-akse. Og vi ser at det er i minus 1, minus 2, minus 1, i minus 4. Akkurat i minus 4 på u-akse. Ok? Så det vil si at konstantlet, eller b, er lik minus 4. Nå må vi finne ut stigningstallet. Beklager. Jeg plasserer meg et punkt på linjen. Og det er veldig viktig at jeg velger et punkt som er rett på rutene. For eksempel denne her. Ok? Og så jeg velger å bevege meg en gang til høyre. Når jeg ser at jeg må gå nedover for å treffe igjen den linjen, det betyr at stigningstallet er negativ. Og jeg kan sette et minus. Og hvor mange ganger jeg må gå ned? Det er det tallet jeg må sette etter minus. På tendelse. Det er 1, 2 og 3. Så da er jeg ærlig minus 3. Jeg kunne velge å gå 3 ganger til høyre. Hvor mange ganger jeg skulle gå ned? Det er 3 ganger for mye. Da det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Ok? En gang til høyre, 3 ganger nedover. 3 ganger til høyre, 9 ganger nedover. Så antall ganger jeg går nedover i forhold til antall ganger jeg går til høyre, er alltid 3. Derfor har vi 3 bak minustallet. Så nå, den funksjonen
Jeg fjerner A, og jeg bytter den med minus 3. Jeg fjerner B, og jeg bytter B med sin verdi som er minus 4. Og når det er pluss minus, jeg må sette parentes. Ok? Så jeg fjerner disse to. Og nå jeg må skrive den funksjonen på en enklere måte. U er lik minus 3x og pluss minus. Ikke glem, det er ikke ganging. Det er to potenser, pluss og minus, som kommer etter hverandre uten ganging imellom. Og pluss minus, det er minus 4. Ok? Så da er jeg uttrykket u er lik minus 3x minus 4. Ok? Da jeg tar den tredje. Da vi vil finne ut A, og vi vil finne ut B. Da vi begynner med stigningstallet. Med konstanten. Jeg kan begynne også med stigningstallet. Da kan vi gjøre det. Og det er viktig, for eksempel, at jeg starter med et punkt som er rett på ruten, for eksempel denne. Og ikke et punkt, for eksempel, her. Dere ser at den andre punktet er ikke på krysset av ruten, og da blir det vanskelig å se hvor mye man beveger seg en gang eller to ganger nedover til høyre. Så velger til et punkt på linjen som er rett på kryss av ruten. Så jeg velger for eksempel den der. Ok? Og så jeg gjør det igjen. Så jeg beveger meg en gang til høyre. Jeg ser at jeg må gå opp, så stigningstallet skal være positivt. Og hvor mange opp må jeg gå? Det er tre ganger. En. Tre. Tre ganger opp i forhold til en gang til høyre. Tre delt på en er lik tre. Så stigningsskala er positiv, fordi jeg må gå opp. Dette er at jeg beveger meg en gang til høyre. Og da det er tre ganger. Så stigningsskala er pluss tre. Konstantledd. Konstantledd, det er hvor langs y-akse. Den linjen og y-akser krysser hverandre, og vi ser at de krysser i null. Så det betyr at konstantledd er null. Så vi vet at u er lik a x pluss b. Så jeg bytter A er lik pluss 3, og B er lik 0. Da jeg må skrive dette er litt enkle. Pluss 3x, det er det samme som 3x, og U er lik 3x. Og da pluss 0, vi skriver ikke, så da vi får u. Er det 3x? Ok? Jeg har ikke tid for å ta den siste, men jeg tror med tre eksempler er det nok til å forstå prinsippet hvordan vi går fra en graf til å finne konstantledd og stigningstallet, eller omvendt, til å bytte verdiene i u er like x pluss b, og til å skrive enklere funksjonsuttrykket. Takk for meg!